Er du klar for håndbøkkøpa? Ja. Er du klar for håndbøkkøp? Ja! All right. Er du klar for å møte noen bilt etterpå? Ja. Det blir kult. Det blir kult, ja. Det blir beist. Etterpå skal vi på mekkeren. Så er det Markus og disse mekkeren til dem sine, men ja, vi må vel bare gjøre det da. Hvis ikke så får jeg en grinerunge. Eller så får du en kjeppel. Neida. Nei, men i dag skal vi kose oss med håndballcup, og så skal vi kjøre inn til Oslo, møte noen bilt i, hente en PC av han som Markus skal få, i stedet for den vi kjøpte den til jul, for den, ja, den her litt bedre grafikkort på, så jeg håper at videoredigeringen kommer til å gå litt lettere på den. Også, for da har vi mer penger til å kjøpe en sinnssykt god skjerm til, og en god stol å sitte i. Nå er vi på vei opp til Vikersundbakken, det er her oppe vi skal spille håndballcup. Det dere ser foran dere nå, det er verdens største hoppbakke. Det er gærent ha. Jeg skjønner ikke at de er så gærne at de tør å hoppe ut der. Men ja, ja, nei, sånn er det. Hvor er det nå, Markus? Vi er ved Mac. Mac-en! Hva er det den kitten er uten mekkeren? Han må mekkeren mat hver gang han er ute, og han, så er det mekkeren mat på oss. Heisann! Takk skal du ha! Ha det! Herregud, mye mat da! Ja, ja! Det ser ut som ett tonn med burgere. Hæ? Det ser ut som ett tonn med burgere. Hva er det som er cheese? Beskjedde det der. Se på gremlingen da. Koster seg med burger da. Se flenten. Er det godt? Ja, men det bra. Hvor skal vi nå da? Skal vi ta noen burger? Yes. See you there, people. Hei! Nå er jeg kid. På masse, masse vatt opp med burger med rør på salat. Sylta, gurka, drinte i. De er så jævla seie og binte i. Burger skal være fikk med dressing og ost. Da er vi på Hauketo da, Markus. På Hauketo så bodde både broren min og nevøen min og familien. De bodde jo her i mange år før de flytta til Langhus. Ja, det er grønt. Istanbul supermarked, der det sykt mye god mat som ikke vi nordmenn vant til å spise. Så shoutout til dem for å ta inn så mye utenlandsk mat. Det helt sinnssykt mye godt vi kan finne her. Ass. Jeg aner ikke hvor vi skal, men vi får bare... Istanbul, er ikke det i Tyrkia? Det er i Tyrkia, helt riktig. Så vi tar inn mye sånn orientalsk mat, da. Altså utenlandsk mat, som man kan lage av mye godt av. Nordmenn, vi er, altså vi skal si ja, nordmenn er laget sånn at vi er vant til det vi er vant til, og det er det vi spiser, altså kjøttkaker, fiskekaker, kylling, biff, og pomfri, taco til fredagsmiddag, og lasagne eller pizza på lørdag, liksom. Det er sånne type ting vi nordmenn spiser. Og så kommer disse orientalske butikkene inn, og ingen av nordmennene drar litt omtrent. Det er det som er så teit. Det er proppfulle av sinnssykt mye gode råvarer. Både av grønnsaker og av annen type ting. Jeg elsker det bare, ass. Jeg digger det så hardt. Sånn mat. Det er bare magisk. Jeg har vært her med broderen en gang og handlet av masse krydder. Nå nærmer vi oss Bislett Kebab. Jeg visste ikke at de hadde det her borte. Nå er vi vel prøvd på Prinsdal, tror jeg, hvis ikke tar feil. There's so much cold and ice. My lips are turning blue from the frost. Velkommen alle sammen, hjertelig velkommen til stream. Hallo folkens, er det mulig, gitt?
Hæ? Er det kaos her, eller gutta? Og jenter? Jeg ser Sara her også, jeg må se jenter, og Ida her også. Det er dritkult, altså. Åpen lobby der. Hopp inn da, folkens! Her, her ja! Ok. Kom folk med en gang. Markus! Hei! Jeg er så stor fan! Helt riktig, vi er hjemme hos Nobility akkurat nå. Sånn ja. Hei, Pabor! Ok. Hei, Markus! Meg kunne du meg. Hei, hei! Dette her er dritfett, ass. Nå sitter vi hjemme hos Nobility og kjører livestream med Markus bak setupet til Nobility. Verdens feteste setup, det er gutterommet her, ass. Det er drømmen min, for å si det sånn. Jeg som sitter under trappa har jo, hva skal vi si da? Ikke nærheten av sånn som jeg ville hatt det, egentlig. Men dette her er dritfett. Her har vi sjefen selv. Ei, ei, ei. Halla, folkens. Velkommen. Hvis dere enda ikke gjort det, ta så sjekk ut farbror. Til dere som i chatten nå. Ja, det her kommer på din kanal. Ja, ja, ja. Jeg har sjekket meg også, folkens. Sjukt kreftig av farbror på besøk. Nobility er jo en liten kar, men, men ta så sjekk ut kanalen på Nobility. Jeg legger den nede i beskrivelsen. Husk å abonner på han. Vær så snill. Klem en like for han, og så kommenter hva dere synes om setupen hans. Jeg skal filme det sånn at dere får sett det ordentlig. Green screen. Sånn lyddempende pytter, er det ikke det heter? Ok, hvordan er det? Softbox. Tre PC-skjermer. Razer tastatur. Razer Muse. Blue Yeti. Mic. Aqua Racing stol, det er digg, ass. Ja, jeg måtte ha stoff. Ok, jeg går på Paradise. Ja, men jeg skjønner den. Jeg skulle gjerne ha stoff selv. Disse her, dette er jo helt beist. Det er Mountain for tre skjermer. Ja, ja, ja. Så jeg pleier egentlig å chatten på den der. Til høyre. Ja. Hei, hei, jeg er King Dark Boss. Er King Dark Boss der også? Nice! 53 serier, ja. Nice. Dritkult, ass. Jeg må finne noen annonsen, da. Der. Nice. Lock on. Jeg har en medkit. Slåss mot 6 stykker. Håper det blir ikke vinn siste runde. Her da. Så folkens og rist opp med lasten. Vi må kaste silken da. Slåss mot 5 stykker. Ok, da vet jeg. Ok, så det er en på vikingfjell og en nede opp ned. Jeg dør. Men dere tar dem, dere tar dem. Hæ? Hva mener du? Respekt. Dere blir pushet, dere blir pushet. Du tar det. Det er meisen du tar det.
Jeg har reloadet våpenet min sånn 6 ganger uten at jeg har tatt oss. Jeg må illa mitt. Har den fortsatt opp av fjellet? Jeg har bare ett kill, stakker. Det var ett kill. Hvor er han? Har den opp av fjellet fortsatt? Har du healing? Den sjekker. Har den. Hvor er den igjen? Åh, jeg har den opp av fjellet, nei. Veldig tydelig fikk jeg et gratis vinn. 80 kills. Fy! Bare to. Der avslutter dere med et win. Det er vel sick, da. Ja. Dritbra, ass. Og så, skal vi se. Vi må reise nå, folkens. Vet ikke om noen bilder skal fortsette. Vi skal i hvert fall kjøre et. Vi skal avslutte, ja. Nei, jeg får ikke lagt den ut der. Ok, da må jeg legge den ut. Hold tilbake da. Vi må ta og kjøre en raid da, folkens. Er dere med oss, eller? Er dere med på raid? Vi kjører et Mortis raid. A la Nobility. Bare tagg, eller skriv Farbror, nei, eller Nobility, Farbror og Mortis raid. Vær snill. Alle, gå inn på andre her da. Og så er den siste linken jeg legger ut nå, det er Mobilink. Gå inn og raid han. Han heter TFLXD Bastian. Åh, det er omtrykt. Han har 300 subs, og han opp til 330. Ikke litt mye å be om, men... Kjør på! Jeg så han var i chat her nettopp. Ha det bra, folkens. Du får si ha det du også. Ha det! Og takk for deg. Takk for at jeg fikk streame. Hallo. Herregud, folkens, det var fett, ass. Markus, og dere fikk til et win, det er jo drikkult. Kos dere masse, folkens. Ha en fin søndag, så håper jeg vi ses på stream etterpå. Nobility skal sikkert streame han nå, det vet jeg ikke. Jeg skal i hvert fall streame etterpå, så jeg håper noen kommer dit. Det er ikke sikkert dere kommer til meg hvis dere skal se på Nobility, men det er på gå. Vi får i hvert fall komme oss hjem. Kos dere masse, og ha en fin søndagskveld, ass. Det er gøy!